Jeg har en liten video som viser hvordan man programmerer inne på code.org. Og her har du da en Angry Bird her oppe som skal komme seg ned til grisen her nede. Og ser du at nebbet til den her birden, eller fuglen, den peker mot høyre her. Og det går ikke. Den kan ikke gå fremover nå. Den må først snu seg mot venstre, sånn at nebbet peker nedover mot grisen. Og for å bevege seg mot venstre, så trekker man denne blokka der det står turn left, som betyr snu mot venstre. Og så for å bevege seg fremover, så trekker man her som der det står move forward. Det kan man da gjøre flere ganger etter hverandre. Du ser at man kan koble sammen de blokkene ved bare å hekte seg på ned igjen. Nå går jeg to trinn, men jeg skal gå 1, 2, 3, 4, 5 trinn. Så, og 3, 4 og 5. Hvis det nå kan jeg prøve ut om det jeg har tenkt her er riktig. Nei, som du ser så snudde fuglen seg mot feil side, så får du feilmeldinger opp hvis du gjør feil her. Så jeg trykker reset på den, og den skal ikke turne left, altså ikke snu seg mot venstre, men snu seg mot høyre. Skal vi se om det nå blir rett. Ja, nå kommer han. Det gikk jo bra, men de sier du skal bare bruke tre blokker. Og da må du bruke denne repeat-kommandoen her nede. Repeat betyr gjenta. Så hvis jeg bruker den, trekker den ut der først, så vil den gjenta ting så mange ganger som jeg vil. Og de mener at ting skal gjentas fem ganger. Og det som skal gjentas fem ganger, det er jo at den beveger seg fremover. For å få vekk de tingene jeg har bygd opp her, så bare trekker jeg det bort hit, og da ser du at det dukker opp en søppeldunk der, og den slipper ting opp i. Så trykk reset her for å se hvordan vi skal gjøre det. Fuglen må først snu mot høyre, turn right. Og så skal den gjenta det her fem ganger, gå fremover. Og da har vi brukt 1, 2, 3 blokker med kode. Og oppgaven var, try to get me to the green intruder using only 3 blocks. Det betyr prøv å få meg til den grønne inntrengeren, altså grisen, ved å bruke kun 3 blokker. Og det er det jeg har gjort nå. Skal vi se om vi får litt andre meldinger opp når jeg kjører det her. Her ser du congratulations, you completed puzzle 7. Og da har du gjort oppgaven helt riktig. Du kunne ha gått videre fra den her løsningen som jeg hadde i sted på oppgave 7 der, etter det første forsøket når han klarte å ta grisen. Men da vil du bare få delvis riktig på oppgave. Så det er litt om hvordan man programmerer på code.org.